Drømmer du om en romslig enebolig i landlige og fine omgivelser? Da har vi nå en kjempefin mulighet i Åsund. Her selges nå eiendommen Heimtun, en romslig enebolig med garasje, stor og fint opparbeid tomt, veranda og flotte uteområder. Den har en romslig stue med plass til flere møbelgrupper, utgang til terrasse og vedovn. Et romslig kjøkken med lys innredning og god plass til kjøkkenbord. Det er to bad og hovedbadet har flislagsgulv, varmekabler og opplegg for vaskemaskinen. Det er totalt fire romslige soverom, og tre av dem ligger i loftsetasjen. Her er det også eget bad med badekar, toalett og servant. Boligen har en flott solterrasse, fine uteplasser og flott beliggenhet med gode sol- og lysforhold. Vil du vite mer om eiendommen, ta kontakt med Annbjørn Ulseth på 454-99060 eller annbjorn@viseiendom.no.